Nå holder vi på med en Hyundai H1 2008, vel, turbobytte. Så skal vi vise litt kort hva det innebærer, og så forklare litt hvorfor den må byttes. Denne jobben med å demontere turbo her, det har vi allerede gjort. Det er en forholdsvis grei jobb. Det er mesteparten gjøres herifra. Når under bilen så er det to skruer på eksosrøret. Det er vel stort sett det en må være under bilen. Luftfilterboks, slanger. Turboen må følge eksosmanifolden ut. For det stopper i et vannrør her, så du får den ikke ned. Der er det pinnskruer. Det skal vi vise om litt. Det er et feste i turboen som står i blokka. Det er òg oljereturen. Veldig grei jobb. De som har skrudd litt biler, har klarer fint å gjøre en sånn jobb som dette. Forholdsvis greit. Så vi skal vise litt mer når vi monterer og sånn. Så skal vi gå litt mer på forskjellige delene så, og hvor de er henne. Så tar vi det etter hvert. Syns du sa du holdt på med turbobytte? Ja, men dette er en del av det å bytte turbo. Er det? Ja, må gjøre silen. Den blir full i dritt. Så det er det som er å få ta knekken på turboen, da? Det er en av årsakene til turboen ryker. For den får ikke olje? Ja. Og totalhavari på motoren sitter ikke. Ja. Kan jeg forklare mer av den ikke min igjen? Det kan vi gjøre av briller og hørsel. Den er vi flinke å bruke, som du sikkert ser. Jeg har tatt båndpannen ned for å gjøre rene silen. Den var faktisk rustet, det er dobbelt blikk. Så det var faktisk rustet hull i det ytre, men det ser greit ut. Så vi har gjort det rent, tatt på ferrobete, rust, iter og så grunnen, skal lakke den. Og grunnen til vi tok ned den, det var silen. Den var full i drit. Det ligger her, noe av det. Det er bare en liten del av det. Dette er sotpartikler og avleiringer. Jeg skal snart fortelle hvorfor. Turboen ja, er klar til å montere alt dette. Vi har gjort godt rent. Smørerøret spesielt. Veldig viktig. Og grunnen til at dette her ble gjort, og grunnen til at dette må ned, det er dysene. Det er lange dyser går ned i toppen. De har en kobbertetning nede i bånn, så er en svakhet. Så det kommer kompresjontrykket, det leker opp. Så leker det langs med dysa og kommer inn i motoren, altså i toppdekselet. Så igjen resulterer i trykk i båndpanna. Og trykk i båndpanna gjør at han ikke får kvittet seg med olja fra turboen. Men det gjør òg at en får sånne avleiringer som dette her. Så på disse bilene så er det her å bytte turbo før, har vi funnet ut. Sannsynligvis på rundt 100 000 km. Nå har han kjørt 197. Litt Google-søk, så har han funnet ut at det er ganske vanlig at turboene ryker på dit rundt 100 000. På grunn av dysene. Og dysetetningene, de er anbefalt av en del rundt omkring i verden å bytte mer eller mindre som en servicedel i gjerne på en 30 000. Og det er et problem. Og hvis dette blir for gale, hvis vi ikke hadde gjort noe med denne her nå, så hadde det antageligvis resultert i et motorhavari med dårlig smøring. Så det er grunnen til vi gjør dette. Litt òg når en skal bytte turbo, det er en forholdsvis grei jobb. Det er lange pinnskruer på turboen som går gjennom eksosmanifolden. Og her er faktisk her må eksosmanifolden ut samtidig så med turboen. For i og med at de er så lange, så får en ikke turboen ned og fri. Men det er en nokså grei jobb å gjøre. Litt sånn fikle og trangt, smørebanjoene og kjøling og forskjellig, men egentlig en helt grei jobb. Mesteparten gjør den fra oppsida. Det er katalysatoren. Den ligger her borte. To skruer her, så er det litt klurende å komme til. Men ellers er det en ganske kurant jobb.
Så når vi har lakket båndpanna rosa og montert den, så blir det montert alt på plass. Så da får vi håpe denne bilen klarer noen 100 000 til Edna også. Så skal vi vise litt mer når vi begynner å montere og få ting på plass. Da er vi klar for å montere turbo. Vi har montert kjølerør og banjoer. Tettet med rett moment. Oljeretur, en liten stuss. Og slange. Katalysatoren er montert. Og vi har montert turboen og eksosmanifoldet sammen og tettet den med korrekt moment. Så nå er vi i gang klar for å montere det på motoren. Det bør gå greit. Der er stussen som kommer oljereturen, står i blokka. Det er også festet til turboen, et avlastingsfeste. Så det skal gå ganske greit. Smørerøret er løst montert på blokka. Det står nå der. Det må vi smyge litt innimellom her når denne skal innpå. Så foreløpig har jeg hatt banjoen i hålet for ikke å få noe skit inni her. Den skal vi slippe ned på når vi har fått ting på plass. Så da er det montering. Turboen er kommet på plass. Det gikk greit. Litt tungt ned er det jo selvsagt, men det er egentlig en helt grei jobb. Litt utfordring med eller å passe på det smørerøret til turboen, for det skal liksom da innimellom, men det var helt grei skuring å få det til. Det meste er noen vannslanger her, litt sånn trange å få på, men det er jo en ser det jo, så det er helt greit. Vi fikk litt utfordring med, i og med at dette er en uoriginal turbo, så sitter det et gjeng av partier under eksoshuset som skal inn på festebarketten, den som også er returstussen til oljereturen. Der måtte vi ta den av og file litt i hålet, for det stemte ikke helt med skruen. Men den er grei å komme til. Det kan gjøres overant til alt, så det var helt greit. Så nå har vi fått på plass det meste her. Nå er det varmedeksler og luftfilter. Litt små ting. Så begynner ting å nærme seg oppstart. En ting igjen å gjøre, det er pick-up-røret, silen og båndpanna. Som jeg nevnte, så har vi gjort den rene. Vi har hatt den i bensin hele stunden, og så har vi faktisk hatt saltsyre. Den er nå gullende ren. Jeg kan slikke på den. Så det finnes ingenting urenheter. Så nå skal vi montere den og båndpanna. Silen og røret, eller pick-up røret, som det fint heter, det er på plass. Båndpanna, som nevnt, den var jo rustet, så den har vi jo selvsagt lakket. Den ble jo fin. Så nå skal vi ha pakningsstoff på den før vi monterer den. To strøk pluss klarlakk. To strøk pluss klarlakk. Det er viktig. Det må bli fint. Pakningsstoff, nå har vi det her. Det har jeg brukt før. Det viser seg å være greit. Så nå skal vi ha det på. Da har vi lagt pakningsstoff på. Det er så viktig til å ikke ha for mye. I utgangspunktet, alt som kommer ut er for mye. Så vi heter grenseland her, men det tror jeg blir bra. Viktigast er at det ikke kommer inn i motoren og legger seg i noen plass det ikke skal. Så jeg tror det blir bra. Så får vi montere den. Da var jobben gjort. Da er det egentlig bare å fylle olja og starte opp. Grei jobb. Håper han så eget bilen blir fornøyd. Denne bilen får vi låne når vi trenger den, så det er veldig kjekt å kunne hjelpe igjen. Så hvis dette er interessant, så er det bare at jeg klikker på liker og gjerne abonnerer. Og hvis noen har kommentarer eller spørsmål, så må de bare fyre løs. Skulle tatt den der griserosa ena i stedet for? Nei. Vi hadde en som var sånn lys og lys og rosa, og den ble rosa metallic. Ja, det ble veldig fint. Det ble rosa metallic i stedet for litt mer mannligt. Og så, jeg kjempte jo å gå i kassen da. Men alle skruene er gjort rene, jeg har lukket 3 dager i bensin.
Og så pusset jeg individuelt, med, og skrap med skrujern. Du glemte tennkosten? Ja, tennkosten, ja, jeg fant den ikke.